Silver lanserer her på Helsinki Boat Show en Bowrider, en av de mindre båtene, en av de mindre Bowriderne I alle fall. Den måler litt under 5 meter. Og som vi ser på skiltet her sånn, så selges den for 17.900 euro med en 50 hester Honda på hekken. Og det vil jo si en pris, hvis vi ganger opp med 10 da, sånn røftlig, for med dagens eurokurs, så vil det være en pris på rundt 200.000, kanskje litt I underkant av 200.000 også i salg I Norge. Så denne båten her kommer nok da I forhandlerapparatet til Kellogg's nå utover våren og sommeren I Norge. Her kan man få med seg en familie hvis den ikke alt for stor. Ut og sole seg og kanskje også drive med litt vannsport. Som vi ser så det ikke så veldig mye plass mellom akterbenken og førersetene her. Så det en relativt kompakt Bowrider da. Men med både fart og styrke til å kunne stå på vannski og plass til en normal familie, må man vel kunne si.